Den visen du nå sang, Hege, den heter... Oljebrød og vin. Oljebrød og vin, og den er skrevet av Jens Bjørnebo. Og jeg vet ikke hvor mange mennesker det er i grunn som tenker så mye på Jens Bjørnebo i forbindelse med visediktning. Nei. Han har jo skrevet masse dikt. Han begynte jo egentlig i sin litterære karriere som lyriker. Og mange sangbare og vakre ting har han gjort. Jeg tror vi skal få Jens Bjørnebo hit og snakke om det her. Jens Bjørnebo. Jo da, det lar seg gjøre mellom alle de mange tekniske... Jeg har nettopp sagt det at det er kanskje ikke så mange mennesker som forbinder deg nettopp med dette med visesang og visediktning, men du har jo skrevet en hel del. Jeg har skrevet en hel del viser, og jeg tror når man i grunnen ikke forbinder det med meg, så er det fordi man liksom knytter mitt navn veldig sterkt til det å ha meninger. Mm-hmm. Til, og de visene, eller de sangene jeg har skrevet, jeg kaller det ikke for viser, og jeg kaller det for sjansonger, for å gjøre det litt mer vanskelig. Altså, jeg tror man er lite oppmerksom på at ens dypeste, både menneskelige og politiske oppfatninger kanskje kommer best til sin rett når det kan synges. Mm-hmm. Det er noe jeg husker fra gamle dager som heter at kan du ikke si det, så syng det. Ja. Da holder det litt mer. Og jeg synes det er riktig å tenke på Sartre som har skrevet disse, bortsett fra sine mangehånde filosofiske ting, så har han skrevet en del sanger og hvor generalhodene ruller under giljotinen, ikke sant? Og efter generalene kommer da fortrinnsvis biskopene, etc. Ikke sant? Men med Sartres ironi, ikke sant? Vi gjør jo ikke verden bedre ved å halshugge biskopene. Hadde det vært så enkelt, så hadde vi vært enige om alt mulig. Denne visen som Hege nettopp sang nå, melodien til den, hvem har skrevet den, Hege? Det er Tormod Sæverud. Aha, så den har en ny dato, den melodien der. Ja. Eksisterer andre melodier til den? Den opprinnelige melodien er skrevet av Hosalla, også fra Berliner Ensemble, hvor han altså er musikalsk leder. Det man kan anføre til den, det er at fra min side er det egentlig en ren teatermessig. Det er brukt teatermessig. Det kommer mellom to veldig brutale, hva skal man si, brutale politiske scener. Mm-hmm. En foran, en efter, og så sier hun at spør ikke hvem som dømmer rett, hvem, og så videre. Mm-hmm. Ikke sant? Altså, det som det egentlig kommer an på, det er livet som går videre. Det vil si, livet, det er at oliven, den modner, ikke sant? Og druene modner. Mm-hmm. Frukten, grønnsakene og så videre, alt dette modner, og det er vårt liv. Det er det vi egentlig har.